varsler og ringte på dørene, og noen lukte opp, og andre lukte ikke opp, de var da ikke hjemme. Men de som var hjemme og ga penger, la de opp i børser, lukte døra, og vi gikk vekk. Det er nytt hus, og sånn har vi da holdt på ganske lenge. Det har vært mange som har gitt og gitt og gitt. Nå har Philips har gitt ekofisk til BP, og BP ga blaffen, så det var jo litt dumt, men det var jo penger i dette her. Ellers har jo kjendislaget, de har vært bakt kager. Det som han Roald Bergsaker har lagt, det kalles for Høgsfjordprosjektet. Det er fullt av ganger inni der, og lite troverdig. Men nok om det. De er på vei inn her, det er Jon Skien. Han har lagt ei fine kage, det er fløtekage, selv om hun ikke ser så kvide ut, men han er ganske kvide nå, for det trodde han ikke han klarte. Gunvor Molausi er det ganske mye håndjern i, så den skulle være ganske grei. Så jeg lurer på om ikke bare de kan komme inn her og vise kagene sine, eller det de har gjort, så kommer nok folk tilbake med pengene sine, jeg redde for.